står I offside-position. Van Persie fikk ikke mange muligheter før pause, men kjapt her, fyrer av. Og så det Welbeck som fremme på returen. Ny redning av Lopez som var veldig god. Og så han får Real Madrid, og han var kanskje sitt lags beste spiller. Nytt hjørnespark av Giggs. Igjen Vidic, og han går ned. Treffes med knyttede never av Diego Lopez, og denne kan diskuteres. Og mange røde vil nok hevde at det skal pekes mot 11 meteren her. Trolig med rette. Anani, men får en prestasjon av Ronaldo. Så ser det ut at United skal få en utledning 10 minutter før full tid, men veterankeeper Lopez svarte opp med en strålende redning. Som nevnt, Lopez kanskje sitt lags beste spiller denne kveld. Så kommer det noen kjempesjanser på rappen her også for United. Først med Van Persie virkelig mot slutten, til tross for bare 10 mann på banen. Van Persie også her. Det nære. Så denne headingen, ny fantomredning av Lopez. Det Vidic som fram og header.